Hei, ja, det er her Anniken Huitfeldt, og jeg er veldig, veldig lei meg for det som har skjedd. Min mann, han har lest håndboken. Ja, han har kjøpt aksjer, og om det er inhabilitet eller habilitet, det er vanskelig, veldig vanskelig å si, men han har lest håndboken, og det, da er det min feil. Ja. Og det er veldig leit det som har skjedd, og det er klart at det sånn skal ikke skje, men jeg sitter på masse hemmeligheter i departementet, og da er det ikke lett å kunne håndtere alt dette her, og det er klart at det, da er det min feil. Ja. Og da vet ikke jeg, og det er det, og jeg vet ikke om jeg skal trekke meg tilbake, eller hvem som skal trekke meg tilbake. Eller om jeg skal trekke meg fram, eller jeg vet ikke. Nei, det er en veldig lei sak, en trist sak, og mannen min er også lei seg, men det er min skyld, ja. Jeg vet ikke mer om denne saken, om de aksjene, men jeg har i hvert fall kjøpt aksjer i Kongsberg våpenfabrikk, ja. Men det er jo alle de våpene da sendt til Ukraina, tror jeg da. Men det er jo en inhabilitet spørsmål da, ja. Ja, da vi fikk jeg sagt det.